Helseleierne var de første spede spirer til de norske politileierne i Sverige. De gikk ut på å gi fysisk trening uten våpen. Men hård lek med en bestemt hensikt fra første stund og med høyt humør. Det trikket der er ikke bare for moros skyld. Slik var det høsten 43. Men snart ble den første spaden stukket i jorden. Guttene skulle ha hus å bo i. Brakkebyggingen gikk fort fra hånden. Hvis det er så at hastverk er lastverk, ble vel ikke de norske brakkene i politileierne feilfri. Men så er det heller ingen brakkebaroner som har bygget dem. Faktum er at det ble bygget omkring en brakke om dagen. Det var ikke husbygget for evigheten. Desto mer gjaldt det å komme fort i gang. Arbeid om kapp med begivenhetene ute i verden og i Norge. En vakker vinterdag kommer de første gjennom skogen på vei til den nye leiren. De er så sivile at de hilser med lua og hattene ennå, men det får ta seg. Litt generte ser de ut der de blir mottatt av sin blivende kompanisjef. Flyet er aldri langt borte hos rekruttene. De har alt å lære. Men å gå på ski trenger ingen å lære dem. Og kråkesmella er de snart fortrolig med, selv om det er en bedrøvelig erstatning for ordentlige våpen. Det er i alle fall ikke til å ta feil av at de tar øvelsene på alvor. Dette er allerede lenge siden nå. Sommeren kom, og det ble fart i sakene. Men det er ikke så lett når alt skal læres fra grunnen av. Alt det en skal lære for å krige, tenkte Sjua før, og lette tærne fra bakken. Men nå går det bedre alt. Alt dette er lenge siden. Men det var viktig at man tok det grundig fra første stund. Eksersis og disiplin var uvante ting for de aller fleste. Første gang med gevær på akselen.
Nå er det alvor i ansiktene. Flir er helt forsvunnet. Meningen med det hele er begynt å dukke opp. Meningen med det hele. De første helomvendingers tid er forbi. Noen av bevegelsene er blitt automatiske. Volder ikke så mye bry. Geværet er mange vant med fra før. De første kulene kommer litt spredt, men de har da truffet skiven. Hadde det bare vært noe ordentlig å sikte på, så skulle jeg truffet midt i hjertet, sier 47. Ryggen, sier 48. Det føres meget skarp kontroll med ammunisjonen. Nå går det bedre med skytingen også, ser det ut til. Med litt fantasi kan en forestille seg noe av hvert. Men det er langt igjen, og mye å lære, tenker guttene da de går hjem til brakka. Guerillakrig. Endelig alvor, eller nesten alvor. Melding fra hjemmefronten. Veisperring skal legges. Nå skal det ikke så mye fantasi til lenger. Det er ingen som ler når de ser seg omgitt av negre. Ordre blir gitt om hvor sprengladning skal legges og skytestillinger inntas. Så blir den elektriske kabelen strukket. Dette er krig. Sprengladningen blir lagt ned og dekket godt med glass og metall og rusk. Nå haster det, for fienden kan komme hvert øyeblikk. Trampminer legges ut i terrenget. Her skal ikke bli ufarlig å ferdes. Alt klart. Det er første forpatrulje. Silent killing.
uvane menn. Det setter ingen spor. Den første fiendepatruljen på landeveien. Forpatruljen lar vi passere. Så kommer de. Trærne skal skjære av tilbaketoget. De legger seg flate på veien. De prøver å komme seg unna i ly av røkbomber. Men de kommer ikke langt. Geriljastyrkene har dem under ild hele tiden. Hva er dette for fredens paradis? Intet vondt om Mauritsberg. Her utdannes havnepoliti. Infanteriinstruksjon. Signalering. Meldingstjeneste. Identifisering av krigsskip. Navigering ombord. Det ser ut som et ønskeliv. Og enda mer når de stikker til sjøs. Småbåtseilas har alltid vært første bokstav i marinealfabetet. Fødtes de i større seilfartøy med befal. Det er ikke bare ferie. På Godterøra drar rikspolitiet ut på manøver. Men det er ikke meningen styrkene skal slå seg til ro her inne under granene. De rykker fram mot en fiendtlig stilling foran en by. Røkpatruljer rykker fram, beskyttet av egen ild, for å legge røk over sperrestillingene. Røkpatruljer.
sprengningspatruljene rykker fram. Unna med piggtrådsbæringene. Hele tiden er de dekket av ild. Etter sprengningen rykker våre fram. Fører fangene bort i triumf. Jo, nå er det mening i det hele. Kropp og sinn er trenet til en nødvendig gjerning. Litt over ett år tok det fra de første guttene boltet seg med kråkesmella til de første vendte hjem for å bruke det de hadde lært.